Hva blir det neste vi skal gå og være redde for? Neste hysterie som satt ut for å skremme oss. Det alltid krise og noen som kan redde oss. Og noen ting som sender hele verden nedenom. Det kommer alltid noe verre vi skal flykte fra. Men ryktene rykter om ingenting å frykte hva. Jeg trodde tiden ga oss muskler og styrke da. Til å hende vi bytte på syke fra hysteri. Someone ring the alarm, løp alle mann, her kommer Taliban. Faen, hvem barn sa noe om hvor han var fra? Nei, han så arabisk ut og bar på turban. Det ugalskap og fugleinfluensa. Flere temaer, journalistene blir tenta. Men vent da, tenk at du føler deg truet. Du lurer, så blir ikke syk av om at det duer deg. Og ingen sjefer som vedtok at du bror på Facebook og anses som uprov. Så se bort fra nettlok og rot på kontoret. Du deltok i mer kos på forrige julebordet. Det hva faen egentlig du har lest? Du vet mest, er så bresk og deler alltid ut kjeft. Hva enn man spiser på, man visst påvis kreft. Vi vet, hold det for deg selv, dette ender med gjest. Hva blir det neste vi skal gå og være redde for? Neste hysterie som satt ut for å skremme oss. Det alltid krise og noen som kan redde oss. Og noen ting som sender hele verden nedenom. Det kommer alltid noe verre vi skal flykte fra. Men ryktene rykter om ingenting å flykte fra. Jeg trodde tiden ga oss muskler og styrke da. Til å endelig bytte bort skyte fra. Folk har blitt klingerne og er hysteriske som kvinnfolk. Og blindvold er ut når gjelder fettprosent og innhold. Klimagasser gjør om julaften til en sommerdag. En isbjørn som svømmer. Shit, det her er dommedag. Vi lever i en tid basert på Facebook og fullkorn. Og ingen gidder lete gjennom teksten etter gullkorn. I fjor var man redd for terrorister for noen tullebukker. Alle ser jo nå at det farligste er naturlig sukker. Vi kjøper dusjsåpe uten såpe tilsatt. Og du er ikke trent nok før du ser ut som en livvakt. Og folk er skyldige som tiltalt. Og tror at vi er i 12. time som midnatt. Og selv da må vi ha solfaktor 70. Med mindre du vil dø som en rosin på 42. Så bare håp på et av verdens under. Eller bare hold deg fast, for nå går verden under. Hva blir det neste vi skal gå og være redde for? Neste hysterie som satt ut for å skremme oss. Det alltid krise og noen som kan redde oss. Og noen ting som sender hele verden nedenom. Det kommer alltid noe verre vi skal flykte fra. Men ryktene rykter om ingenting å flykte fra. Jeg trodde tiden ga oss muskler og styrke da. Til å endelig bytte bort skyte fra. Helsetilsynet melder i dag om funn av livsfarlige parasitter i Oslos drikkevann. Vannet må ikke under noen omstendighet inntas uten å være strålebehandlet og eller kokt. Rikshospitalet rapporterer om hele 2 tilfeller av sykdom som kan være relatert til parasittene. Ny sjokolade skal forebygge kreft, melder erikogkrist.no. I tillegg er den rik på antioxidanter og gjør deg samtidig slankere, lyder presseskrivet fra produsenten.